Tipengerne til I For Williams har mange fine bruksområder. De leveres med banebrytende aluminiumsplank som gjør at lasten din glir lett av selv under de krevende forholdene. Det elektriske anlegget på tipphengeren konstruert slik at du kan lett vedlikeholdslade via bilens elektriske kontakt, eller så har du en påmontert boks på utsiden av tilhengeren hvor du enkelt kan komme innpå med ladekabler. Tippaggregatet utstyrt med fint 12 volts batteri som gjør at du enkelt kan tippe opp og tippe ned tilhengeren. Standard leveres tipphengerne med en fin verktøyboks hvor du enkelt kan lagre jekkestropper eller surutstyr, slik at du slipper å ha det løst I planen ditt. Standard så har du også beskyttelse på baklyktene dine, slik at du skal slippe å være redd og rygge sunt baklyset når du rygger bakover. Du har også muligheten til å kjøpe på som tilvalgsutstyr kjørebruer som du enkelt putter inn og lagrer her under transport. Standard har du også reservehjul. Om huenlig skulle være ute og du skulle punktere, så det enkelt å ta av reservehjulet som henger på I framkant her. I framkant av tipphengeren så har vi en låsbar kontrollboks. Inni her så finner du nøkkel til hovedstrømsbryteren, hvor du da setter den inn når du skal tippe tipphengeren. Og her ligger også inntaket til fjernkontroll. Denne hengeren her gjør det da enkelt for deg å tømme lasset som du har på tilhengeren.